Mary vil ha brøkdelen av rosa blokker i modell B til å tilsvare brøkdelen av rosa blokker i modell A. Hvor mange blokker i modell B trenger å være rosa for å få det til å skje? La oss se på modell A. Hvor mange like deler er det her? Jo, det er 1, 2, 3, 4, 5. 5 like deler. 5 like deler. Og hvilken brøkdel av dem er rosa? Jo, en av dem er rosa. En av dem rosa. Så en femdel av blokken i modell A er rosa. Så vi må tenke på hvordan vi kan få en femdel her nede. Så la oss tenke på det. Først og fremst, hvor mange blokker er det totalt her sånn? Det er 1, 2, 3, skal vi se, la meg bytte farge på det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Det er totalt 20 blokker. 20 blokker. Og du ser at denne har lik lengde som den over, så modell B har akkurat lik lengde som modell A. For hver blokk du har her i modell A, så må du ha fire i modell B, fordi vi gikk fra 5 til 20. Så vi tar i utgangspunktet og multipliserer med 4, og det ser du her sånn. Hvis vi tegner en strek rett ned her, så ser du at for hver blokk i modell A, så har vi 1, 2, 3, 4 blokker i modell B. Så en blokk i modell A som er rosa, blir det samme som 4 blokker i modell B. Det vi gjør er å multiplisere det her med 4. Så 4 av de 20 trenger å være rosa. Så 1, 2, 3, 4. Og det ser du matcher helt. Denne brøken tilsvarer det samme som modellen her. Så hvor mange blokker trenger å være rosa? Jo, det må bli 4.